Det var det tomt för fiskebolle, eller? Hva er det der? En flosk. Med noe inne. Et papir. I en flaske? Flaskepost! Hva er flaskepost? Det er post, ikke? Et brev i en flask. Hvem da? Verdensrommet. Det er flaskepost fra verdensrommet. Kanskje det er fra romvesenet? Skynd deg å lese da, Birdie. Er det? Det er helt sikkert flaskepost ned til oss. Og det er støkt å lese Anders sin post, ikke? Hei! Må jeg lette noe akte bort, så? Det tøyv om at det er mano. La ståre av oss, da. Den diste raka dem av dommer går med fjevr, og jeg gikk med bajas. Ja, da man besa sjøvøylos. Sånn, Serska, fikk ikke krøllene nebbe helt fullt, da. Jeg strøk i fransk. Det er samisk, din bomullstått. Det står her at to reinstyr sett fast på månen. Hvordan kom det så opp dit? Med romskip, vel? Tror du reinstyr kan fly opp, Eddie? Litt. Det står her at reinstyrene fikk så lyst på ost, og de trodde at månen var en megaost, så de bygde et romskip og reiste opp dit. Men nå kommer de seg ikke ned alt. Hvorfor ikke det? Det står det ikke. Kanskje det er så flaut at de ikke vil skrive det? Kanskje. Men vi må redde dem. Hvordan da? Opp med trenten! Spes og ikke fes! Strøm igjen stjerten! Men jeg får så mye luft i maken av fisk på deg. Akkurat! Luft er det vi trenger! Hei, jeg flyr! Hurra, mot meg i lufta! Planverket! Hva er det du driver med? Nå, Betty, fjes alt du greier! Men da fiser jeg på deg! Det går bra, ullkule! Jeg har brillene på! Fjes nå, kompis, da må du aldri ha fjertet før! Utsikt. Se da, Bede. Nei, det tror jeg ikke. Kom igjen, Farikål. Opp med gluggen. Det er så vakkert, så fredelig. Og fjes. Oi. Ja, ikke sant? Meg og deg, Bede. Oss to og... Og et fly. Ja. Ja. Fort, tøm skinnbørsa, Bede. Fjes alt du har. Det fjerkre, der punktert vi nesten. Da hadde vi vært i tom for luft og ramlet ned. Men vi er nesten tom for luft. Ja, vel ja. La meg tenk. Perfekt! Hva du driver med? Jeg lokker på flygfiskebollene. Flygfiskebolle? Hva er det? Fiskebollene med vinger, ikke? Altså, noen ganger så lurer jeg på om du har ull inni skolten også, Bede. Jeg har ikke det. Hysj, nå hører jeg en flokk. Fort, trekk deg ned ulla og la som du er i sjø. Og når jeg er ute som en kø, så dukker du ut og glefs i deg alle i hoppen. Ja da, godt glefsa. Ikke overdrevet det hele tatt. Kunne ha tenkt litt palt, eller sko og luftig. Akkurat som det, Bede. Så kom igjen nå. La romtrollet hyre oss til himmels. Fis oss til månen, lammelår. Nå, Bede, smell igjen bakdøra. Her oppe må du ikke opp mer enn på gløtt, ellers flytter vi til et annet solsystem. Oi, se på jorda, Birdie. Hun er bra fin. Hun er det. Så detaljert. Alle de fargene. Ser rett og slett helt urealistisk ut. Men hvor er månen da? Godt spørsmål. Den burde være... Der. Helt sånn plutselig.
Greit, da får vi landbånd, og romlanding er litt komplisert. Først må du... Det må jeg si med deg. Du er et fryktelig habilt romfartøy. Jeg trodde månen var litt større. Den er det. Den bare ser så liten ut siden den er så langt bort. Men vi står jo på den nå. Ikke vær så viktig, Per, for en reinsyrann. Da kan de angripe. Hvor er vi, bortsett? Vi har ikke vært til å la bort albasta. Jeg sa at vi fikk floskeposten deres. Tror jeg. Takk og lov. Dette begynte å bli kjedelig. Ja. Og siden vi trodde at månen var laget av ost, så tok vi ikke med matpakke. Så vi begynner å bli litt sånn småsult. Vi trodde ingenting. Men du, Reinert, du var fullstendig skråsikker på at det her... Det måtte jo være ost. Men det var ikke jeg som bygde et ræva romskip for å fære opp hit og se om det var sant, Rein Alexandra. Men sett det inn. Det gjorde du. Men land feil vei. Det gjorde du. Flaut. Mhm. Jeg lurer mest på hvorfor dere skrev inn floskeposten på samisk, men prater på norsk. Vi skriver, søng og dikter på samisk. Og så krangler vi på norsk. Steikebukken. En røyn, din dumpapp. Supergjøk. Hva kaller du meg? Det er så bedre vokkert. Ikke det, Birdie. At vi alle er og prater så forskjellig. Ah. Det er så nydelig at jeg blir helt nepsil. Men, hva driver gjøken på med? Jo, mens dere har stått her og bablet som noe annet dødkjøtt og låthunder, så har jeg bøkt en trampolin. Hei, jeg kan backflip. Men hvordan skal en trampoline få oss ned igjen? Kan jeg få låne håndklov av de smellvakre viddegaselle? Jeg kan se at du har en eventyrlig reise foran deg. Å? Ja vel? Ser du nå om jeg kanskje skal bli redd? Kan jeg så få låne håndklov av de gevirtiger? Ja, jeg vet ikke helt om jeg... Oi! Der, ja. Mett i snøskavel mellom bensinstasjonen opp med rundkjøringen der nordre utkjørsel fra Ringveien kommer ut på E6 Altaveien. Wow. Har jeg noen gang fortalt deg det at jeg synes du er skikkelig smart, Birdie? Mange ganger, men gjør det igjen. Du er skikkelig smart, Birdie. Takk, Paddy. Og du er en veldig god venn som aksepterer en suppegjøk for det ene. Og så lukter du så deilig fjøs. Det setter så stor pris på seg, begge delene. Skal vi feie hjem vi også nå? Det er jo oppdrag utført. Heim og dreg seg. En himmel full av stjerner. Tenk at vi var der i dag. Søv nå, de pratbud. Tror du virkelig at reinsdyrene kom seg helskinnet hjem igjen? Bedi, jeg tror ikke noe. Jeg vet. Akkurat nå står en på en blåkvet stjerneklår i vinden og kjekker opp på det flokkende nordlyset over dem. Og bare reinsdyr i sitt fulle og sanne, som bare reinsdyr kan være i sitt rette element. Vi burde vel kanskje tenke på å fære hjem snart? Nei. Nei vel.